Det var så gøy! Det som er veldig viktig, og som piggranten kan gjøre veldig mye mot en hund, det er jo å lære hunden at denne her konkurransesituasjonen er bekvemmelig. Det er at hunden er trygg, tåler å bli tatt på, og være rolig i munnen sin. Selv om jeg driver og berører hunden er ganske tett inntil. I at jeg også belaster hunden, hun må drive og helle meg litt over hunden og sånne ting. Det er veldig fin trening. Da kan jeg gjøre dette her på en sånn veldig snill måte. Så bra, så fin inntil. Oh. Ikke sant? Bare fortell at dette er helt greit å være rolig og rolig. At det er veldig bekvemmelig. Ja, men i all verden da! Sjøen har jeg aldri vært på! Men kjæringknutte gikk det alt igjen, men... Og ikke skade på kjøen, altså. Tire båt, så kan jeg knyte på! Vi med knuten holder ut av, da! Jeg gir bort, jeg vet du. Nå legger presset for ut, da. Litt sånn som vi så på den sjeferen som var inne nå, så følte han liksom at alle godsakene vokste vilt her, så han drev og hoppet og spratt fra de forskjellige. Det vi skal prøve å fortelle hunden etter hvert, det er at det som er dødt, det er ikke noe interesse. Det som er livet hos figuranten er det som er morsomt. Skal vi se nå om hunden oppfatter det jeg håper. Jeg vet hva jeg har. Nei, så fint! Det er også nå. Gi den hunden. Så hopper du opp. Ok, da trekker hunden litt av munnen vår. Og husk på det at en hund har ikke dybdesyn. Så han greier ikke å måle avstand. Veldig bra. Kan du løpe den veien? Kjempefint. Her ser vi også det som er like genetisk for dobberen, det er at den skal riste hjelp bytten sitt. Stoppe, stå bak hunden, hold igjen frem mine. Jeg begynner å presse litt i munnen på den. Stå hunden og tenke litt, hva skal jeg gjøre nå? Han begynner å trekke bak hunden, veldig bra litt i den veien. Så han skal nå finne ut selv, hva må jeg gjøre for å vinne over han som står og vil ha igjen byttet sitt. Stopp igjen, stå bak hunden. Samme igjen, jeg sier at jeg har fått igjen kreftene. Jeg blir sterkere og sterkere. Hvis jeg begynner å jobbe bakover og vinne på delen, så er det veldig bra. Gjennom at hunden nå stadig jobber for å få dette byttet her, gjør at hunden får mer og mer selvtillit med å være og eie dette byttet. Nei, det er fint. Vi vinner rett den veien. Kjempebra. Ok, nå har vi ikke gjort dette her med de andre hundene, men nå skal vi bare ta og vise litt langt. Nå driver jeg også og jobber litt med bikkja. Nå kan du bare slippe den lina, og så kommer du opp på denne siden her. Og så går du bare under, og så holder du høyre hånda litt under haka på hunden. Fint, og så går du fra igjen. Veldig bra. Nå driver jeg og avleder hunden, sånn at eieren skal kunne komme inntil og holde hunden litt i kroppen, mens den er rolig. Gjør dette bare et sekund, lærer hunden at eieren når som helst kan komme inn og overta i situasjonen. Ikke sant? Hunden holder, eieren går inn, holder hunden rolig og skaper leken igjen. Kan du komme inntil igjen? Jeg går lag og ja. Fint. Veldig bra, gå ifra igjen. Kjempefint. Jeg tror jeg sa feil hånd til deg, skjønner du. Det var nok venstre du skulle ha, ja. Ja, du sa høyre sånn. Ja, jeg så det, det er helt feil. Ja. Samme igjen. Holder litt sånn bevegelse, avleder hunden. Veldig bra. Kan du ta tak i førerlina? Du kan løpe litt med hundene. Dette er også en ting som jeg gjør en del med mine egne hunder, at mens jeg driver og leker, får dem til å sitte, går inn og holder dem, og starter en ny leke igjen.
Dette bikkja blir vant til ikke bare å tenne, men også å slokke. Og det ganske viktig. Da det mye lettere å få inn den der lydighetsdelen etterpå, rett og slett for bikkja har lært seg begge deler. At hvitbøls betyr ikke bare tjoho der oppe, men også at vi skal flate ut og dempe oss litt. Veldig bra. En hund som ikke bare har lyst, men også vil, da skal det se sånn ut. Klaus, du ser hvor hunden har vært den. Det er i hvert fall ikke tannfeil, på hjørnetennen i hvert fall. Det er bare å hente en ny hund, eller? Ja, det kan du gjøre.